Der Familie und der Marina. Eller for å være helt presis 109 kilometer, så var jeg litt mindre. Litt nærmere, mener jeg. Nei, det er litt mindre selvfølgelig, ja. 100 meter mindre. Nei, kilometer mindre. Blir du trøtt her på dagen? Ja, 1 kilometer mindre. Ja. Rasteplass. Det er sjelden bare i Spania. Ja. Her er det en. Akkurat når vi har rasta. Ja. Det er sikkert 10.000 tonn. Det er mulig å få noe på bildet eller filme den der, sant? Nei, det blir ikke noe godt dette her, men... Var den der en ufoen? Ja, jeg hadde klart å få noen ting ut av det. Ja. Hadde det vært en minste håp, så hadde jeg prøvd, men det går ikke det. Det er litt sånn lukt eller rødt eller et eller annet sånn. Litt nattlys på Volvo, det hadde ikke gjort bedre bilder på kamera, det hadde det ikke, men det hadde ikke skadet sånn miljø i bilen. Natthus? Det er et nattlys, da. Ikke så mye.